videre, så det en ting jeg gjerne vil vie litt oppmerksomhet. For i helgen så var jo du med meg og Henrik på Byneset. Ja, det stemmer. Og det var veldig hyggelig. Vi drakk noen enheter med alkohol. Og så skjedde det noe litt hyggelig, for du møtte en fyr, gjorde du det? Ja, hyggelig. Og etter at utestedet stengte, hva skjedde da? Da gikk jeg hjem. Alene? Du, det ble full pakke, ble det ikke det? Bra. Jeg synes det viktig at vi gir deg litt grann oppmerksomhet, for det ikke så ofte det blir full pakke på deg. Hvor lenge har du siden sist? Ikke så lenge siden. Hvor lenge da? 2 år på Sankt-Hansaften. 2 år på Sankt-Hansaften. Det veldig spesielt, og derfor rett og slett bak deg litt av kake. Her det pasjonsfrukt og blåbær, og så står det hurra for full pakke. Og da tenkte jeg at du kunne få kose deg med seg. Vær så god. Men mens du koser deg med den kaken der, jeg ikke helt ferdig med feiringen enda, for jeg vil gjerne introdusere Hans Majestets Garde. Og mens de gjør seg klare, så kan publikum ta de blå lappene som festet til setet. Og nå skal vi nemlig synge en sang for å feire at det blitt full pakke. Det melodien Norge i rødt, hvitt og blått. Jeg foreslår at vi reiser oss opp. 1, 2, 3, 4.